Jeg er glad for at vi i dag har kunnet overlevere en rapport til helseministeren om ruspolitikk som vi fikk i mandat for et år siden. Og jeg legger spesielt vekt på og håper at vi kan følge opp så raskt som overhodet mulig, nå er det klart det skal være høringer slik, på dette med enhetlig ansvarskjede og det med rask behandling når folk melder seg til behandling, og dette å ha en koordinator eller los, som helseministeren sier, og som jeg synes er et bedre uttrykk. Og jeg er helt sikker på at forslagene her vil få innflytelse på ruspolitikken fremover. Men først skal vi sende rapporten på en bred høring, sånn at alle de som ikke har vært med i utvalget skal få si sin mening. Kommuner, fagmiljø, ideelle organisasjoner, pårørende, og selvfølgelig også rusavhengiges organisasjoner. Så skal vi drøfte dette grundig i regjeringen, og så skal vi komme tilbake til Stortinget på egnet måte.